Konsertarrangører vil mer enn gjerne ha store band på besøk, men likevel må de si nei. Årsaken er at de rådyre flybillettene alene mangedobler utgiftene. Da St. Thomas hadde konsert i Tromsø i går, måtte bandet kjøre bil over 200 mil fra Oslo. Nordnorske konsertarrangører er redd for fremtidens konserttilbud. For høye flypriser skremmer band fra å ta turen ut i distriktet. For oss er det like dyrt å hente band til Tromsø som det er for arrangører i Oslo å hente til eksempelvis fra London eller fra København eller hva det måtte være. Så det er helt klart et problem vi sliter med hele tiden. St. Thomas har valgt å kjøre fra Oslo til Tromsø. Dermed blir turnébudsjettet på bare 11 000 kroner. Hvis bandet skulle ha brukt fly, ville bare billettprisen blitt over dobbelt så dyr, og ingen penger igjen til bandet. Hvis hele bandet hadde flytt, så det hadde blitt knapper og glansbilder, altså. Bare småpenger. Det er ikke noe penger å snakke om i hele tatt. Man arrangerer ikke konserter i Tromsø, hovedsakelig for at man liksom tror det går i økonomisk overskudd. For det går ikke med de flyprisene som er i dag. Holstad mener at de etablerte bandene som har rike, multinasjonale plateselskap i ryggen, ikke bør få offentlig turnéstøtte. Det er deres jobb å også betale Big Bang på en eventuell Europaturné og ikke bruke 150 000 i turnéstøtte på det. Det burde her vært brukt eksempelvis å sende band rundt omkring i Norge, for det er en jævlig viktig del av kulturen, nemlig å få konserter og artister ut til det langstrakte landet vi faktisk er. I dag pakker St. Thomas bilen for å kjøre videre på sin Nord-Norges turné. I kveld spiller de i Harstad.